Trønderen blir i byen. Trønderen blir i byen? Han blir her, altså. Det er gøy at de viser meg den tilliten, selv om jeg har vært litt sånn småskadet her og det. Så det er gøy å få være med på den reisen opp i Eliteserien igjen, så jeg gleder meg til det. Nei, det er ikke noe å legge skjul på at den har vært litt blatt da, med litt skade og sånn. Men jeg har blitt veldig glad i klubben, og synes det er en veldig fin klubb. Så jeg gleder meg bare til å få spille, få prøve å spille mer ut på banen her, foran sparken. Nei, jeg er en spiller som er glad i å ha ball, vil jeg si. En som liker å ha ballen i laget og styre spillet og ha det gøy med ball, vil jeg egentlig si. Som jeg sier, jeg har lyst til å spille litt på banen her med forandringsblokka og med Vålerenga-drakta. Så det er det jeg satser på, å få spill, og så komme oss opp i Eliteserien og prøve å gjøre det bra der. Han blir her, altså. Vi fikk vite han her ennå, altså. Fy faen.